Velkommen alle sammen til årets miljøgiftkonferanse som arrangeres av Miljødirektoratet. De aller fleste av dere er med oss digitalt. Vi har også noen som har tort seg ut i den skumle verden og kommet opp hit til Helsfyr i Oslo i Miljødirektoratets lokaler. Velkommen til alle sammen. Og til dere som er i salen, så bare minner jeg om at det står antibac litt rundt omkring, og at vi holder avstand selvfølgelig, som vi har blitt veldig gode på, men som er veldig fort gjort å glemme. Og så minner jeg om at nødutganger er når dere går ut i der kaffen står, så er nødutgangen er til høyre, og toalettene er til venstre. Og dere som sitter på hjemmekontor, dere vet vel sikkert hvor både nødutgangen og toaletten er, så det skal jeg ikke nevne. Nå fram til klokka 12:30, så er det jeg som skal guide dere gjennom denne seansen her under Miljøgiftkonferansen. Jeg heter Erik Åsheim, jeg er journalist, jeg har også vært kommunikasjonsrådgiver for et par klimaministre, så jeg har vært borte i tematikken sånn innimellom, av og til. Den gjengen av kloke hoder som kommer etter hvert skal holde innledninger her oppe, og da er det altså mulighet for dere som sitter hjemme og ser på, eller sitter foran skjermen og ser på, å sende inn spørsmål underveis. Og det kan dere sende, eller de spørsmålene kan dere sende på en egen adresse, som jeg tipper vi får opp på skjermen her nå, som er nygiv@miljodir.no. nygiv@miljodir.no. Send spørsmål inn mens de ulike innlederne prater, så skal jeg stille det spørsmålet til dem her. Og til dere som sitter i salen, så har vi også en mikrofon som dere kan bruke hvis dere ønsker, og dersom dere har et spørsmål å stille. Da setter vi i gang, rett og slett. Vi vet det er store utfordringer med miljøgifter. De kan skade menneskers helse, det skal vi blant annet høre Folkehelseinstituttet snakke om senere, og forsterker også andre utfordringer som klimaendringer, nedbrytning av økosystemer og tap av biologisk mangfold. Og kostnadene for samfunnet, ja, de er enorme. Og vi skal starte denne miljøgiftkonferansen med å høre mer om arbeidet som nå pågår med å regulere og stanse utslipp av miljøgifter. For her er det faktisk veldig mye som skjer. Så da er det glede å gi ordet til miljødirektør Ellen Hambro. Ny giv for en giftfri framtid er tema. Vær så god, Ellen.